Ikke et av de vanlige kameraene på den tiden som var store og klumpete I formen, men et spesialkamera, et såkalt detektivkamera. Det resulterte I en av de merkeligste samlinger med fotografier I norsk fotohistorie. Som ny student ved universitetet var det universitetsmiljøet på Karl Johan, akademikerne, tidens celebriteter, samt folk flest på gata han fotograferte. Med en viss forkjærlighet for unge, vakre damer. Men det noe usedvanlig med disse bildene. Noe med naturligheten I dem. Tiden tatt I betraktning. Bilder som ikke skulle kunne bli tatt I den epoken. Bilder av det vanlige livet og menneskene, fanget liksom I farten.